Ok, i dag skal vi trolle en liten kid som begynner å grine når vi dreper ham. Hei, Niklas! Markus, er det noen tall? Ja. Ja, bra. Ja, hvor er dere da? Dere må komme til arena 1. Du kjeder oss. Hallo, Markus! Hei, hei. Ja, jeg sa hei. Ikke gjør det! Ja, jeg har gjort det! Slapp av! Du var ikke jeg! Det var ikke jeg! Det var ikke oss! Det var en skjøyte, David! Det var en skjøyte! Gud! Nei! Hva er det der? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er Nei, ikke drep han! What the fuck? Ikke drep han neste gang. Nei, jeg skal ikke drepe han. Elias, slå. Ok, gå en kjent. Vi dreper deg ikke. Ikke drep han, Adrian. Ok, dere! Vi tar han, så blir det inn på banen! Vi tar Adrian. Jeg fikk tre diamonds av en av de. Hva drepte en av de? Kommer du opp? Er det du? Ja? Jeg passer på. Hvem vil? Vi passer på. Ja, det er bra. Yay! Jeg legger til Mikkel. Ja. Hallo! Markus? Ja? Hvorfor er det så jævlig hodet der? Hei! Hei! Han der er David... Han Moon, ja! Han er ikke... Jeg sier at det er broren din eller sånn at han PvP er noe bra! Markus, du PvP er noe bra! Sånn er det en klart! Ok! Hvor er du da? Griner du, eller? Jeg vil få deg hele dritten!